tre, og dere som følger oss på VGTV, og ikke minst det er det deilige mennesker som står bada i sol på festplassen. Hjertelig velkommen til årets aller siste VG-lys og TV-show, direkte ifra Bergen! Tarjei, du er jo bergenser, og jeg vet at du har ventet på det her i ukesvis. Ja, vet du hva, nå har vi vært i Oslo, vi har vært i Stavanger, vi har vært i Trondheim, og nå er vi endelig hjemme i Bergen, så til dere som sitter hjemme og hører på radio, på dere som sitter og ser på VGTV, bare følg med nå. Dette er Bergen Rock City. 1, 2, 3! Oi, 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 vet du hva, det er litt av en sjang vi har så med oss. Vi har så mye gode artister, vi har Didrik Solitongen! Vi har Bjørn Johan Muri! Vi har Kim Kalasin! Vi skal ha Halbelis! Vi skal ha Casio Kids! Og vi skal ha Lars Vaular og Myrimen! Herregud, for et publikum og for et show vi har til dere i dag! Og til nå i år så har de for eksempel vært i Danmark. Ja, de har vært i Nederland. Så har de vært i en liten tur innom Belgia. De har vært i Frankrike. De har spilt i United States of America. Oh my god, United States of Storbritannia har de også vært. Det har de også gjort, og i Tyskland. Tyskland har de vært, de har vært i Schweiz. Og så lurer man ikke om de var en liten tur i Litauen. Ja, det var det. Jo, de var det. Var det det? Ja, helt sikkert. Jeg har hørt at de faktisk var i Slovakia også. De har vært overalt! Men endelig i kveld så er de altså på hjemmebane i Bergen. Og de har tatt med seg alle sine beste venner, dyr og mennesker på samme scene. Ta vel imot Casio Kids! Nummer 19.
Hvem som har sagt til de kattaktige? Jeg vil ha en katt på scenen. Jeg skjønner at de kattene er en kattekvinne med litt trang i mørke bort. Kanskje litt lys på, bare... Ja, du tenker på... Jeg tenker på...